Til venstre på $1-seddelen finner vi den såkalte Illuminati-pyramiden. Men glem den er ikke viktig. Å være sykelig opptatt av den som å være sykelig opptatt av illusionistens venstre hånd, mens elefanten bringes på scenen til høyre. Illuminati og det døende pyramidespillet i sin helhet kun avledningsmanøveren, eller middelet for å nå et helt annet mål enn hva som fremstilles i de fleste fora. For å finne ut hva illusionisten faktisk gjør, må du ta en nærmere titt der hvor oppmerksomheten ikke og beveger vi øynene over til høyre for pyramiden på $1-seddelen, kommer denne hemmeligheten tydelig frem. Der ser vi reisingen av den egyptiske føniksen som symboliserer hver og en av oss som velger lyset fremfor mørket, og som faktisk praktiserer vår far i himmelens ord. Reisingen av den egyptiske føniksen, fremprovosert av undertrykket som skapes av pyramiden til venstre, dreier seg kort om å reise Kristusoljen på innsiden av kroppen vår, eller kundalini-ilden for illuminasjon, altså motta glorien eller kronesjakran som også fremkommer over hodet på føniksdollaren. Med sin opprinnelse fra Egypt fremstilles føniksen med menneskets spiraliserende nervesystem, som leder Kristus på innsiden opp ryggraden til det tredje øyet og gudehjernen. Denne gamle hellige kunnskapen som gir oss dyp innsikt i hvor vi kommer ifra og hvem vi faktisk har kommet til oss fra Egypt via Moses. Moses som ble plukket opp fra Nilen som et lite jødisk barn og senere adoptert av faraons datter. Moses regnes som grunnleggeren av den israelittiske nasjonen som i sin helhet lovgitt og organisert som en kopi av universet, og menneskekroppen basert på denne kunnskapen Moses fikk via Egypt. Nasjonen Israel som i dag leder oss til vår far i himmelen. Så hvem egentlig vår far i himmelen? They look just like human beings except they have these big skulls. And that is why in the Vatican you see these crazy meters is what they're called. And that's why the very first Jew, Moses, wore one of those things because he was one of those Homo capensis as well. We have DNA samples of them. And the reason we know this is because it was in the papyri of one of the pyramids. Karen Hudes har tidligere jobbet 20 år i World Bank og har lenge varslet om den kommende redistribusjonen av de innhentede gullreservene til de nyfødte illuminerte nasjonene. Hvis vi nå ser litt nærmere på føniksen, vil du begynne å skimte vår far i himmelen som Hudes beskriver. Vår far i himmelen som bygde pyramidene for å vise oss veien hjem via våre siviliserte gudehjerner. Vår far i himmelen instruerte Moses til å bygge en ark hvor han skulle oppbevare de 10 bud frem til mennesket hadde utviklet seg til et nivå hvor de ble klare til å åpne arken og ta disse i bruk selv. Moses skrev med andre ord derfor grunnloven via Israels folk som etablerte Amerika og nye Israel. Ark of the Covenant blir også omtalt som Light of the World og fremstilles akkurat på den måten i Steven Spielbergs Raiders of the Lost Ark, hvor når den åpnes, destruerer all ondskapen i verden. Men denne arken fra vår far i himmelen kun en metafor for den såkalte optic thalamus gland som befinner seg inne i hodet vårt, eller som den naturligvis også kjent som Light of the World, som når den illumineres av Kristusoljen etter korsfestelsen, destruerer all mørke som befinner seg i våre individuelle kropper, og derfor også i hele vår kollektive organisme. Kristus tilbake. Bare ved en felles kollektiv masseilluminering via pyramidens fall vil vi kunne oppnå direkte kontakt med vår far i himmelen. Og som det også fremkommer av $-seddelen, så vår kronesjakra samtidig vår far i himmelens tredje øye. Noe som igjen leder vår oppmerksomhet tilbake til illusionisten på midten av scenen som i ferd med å avsløre den store hemmeligheten. We are all one under God.